I denne videoen skal vi se på hvordan vi kan bruke Adobe Express til å lage en digital historiefortelling gjennom å lage en video. Adobe Express, det et grafisk designverktøy for å lage spektakulære bilder mye brukt på sosiale medier. På mange måter kan du si at det har mye likhetstrekk med en annen app som heter Canva. Vær klar over at dette en app som, ja, de sier den gratis, men i utgangspunktet så de hele tiden ute etter å selge deg sluttproduktet. Derfor kan du ofte oppleve at det et vannmerke på sluttproduktet til slutt. Vi skal nå gå inn og registrere oss som bruker for aller første gang. Da kan du enten trykke her oppe på registrer deg, eller få en gratis Adobe Express bruker som jeg trykker på her. Og her det mange måter å lage en brukerkonto. Som student på Høgskolen i Østfold så skal du bruke Google-kontoen du har fått utdelt fra Høgskolen i Østfold. Dette for å passe på personvernet ditt slik at det mulig å slette innhold på et senere tidspunkt. Etter å ha trykket på Google så skriver jeg inn den lange e-postadressen min fornavn.etternavn på Høgskolen i Østfold og så trykker jeg på neste. Her blir jeg bedt om å skrive inn brukernavn og passord på Høgskolen i Østfold med Høgskolen i Østfolds feidinnlogging og trykker logg inn. Jeg blir bedt om å bekrefte og trykker fortsett. Det blir nå sendt en bekreftelseskode til min Høgskolen i Østfold e-postadresse og jeg limer inn den koden. Og så trykker jeg på bekreft. Og så bekrefter jeg med fullfør. Jeg blir spurt hva jeg ønsker å bruke Adobe Express til, og jeg trykker som skoleprosjekt og neste. Og jeg nå inne i standard brukergrensesnittet til Adobe Express. Som du ser oppe til høyre valgte jeg ikke å prøve ut premium. Premium på en måte at man prøver å selge deg et produkt. Du kan gå og trykke på det, da får du gratis tilgang i 30 dager. Jeg har valgt å hoppe over det. Nå skal jeg opprette min aller første, og da går jeg på pluss, og så går jeg nederst til venstre, og der trykker jeg på video. Jeg må nå skrive inn navnet på prosjektet mitt. Jeg skriver inn digital historiefortelling og trykker neste. Da får jeg forslag om en del forskjellige maler jeg kan bruke for utvikling av denne historien. I dette tilfellet velger jeg å starte fra bunnen slik at man ser hvordan programmet fungerer og bygd opp. Så jeg trykker her på start fra bunnen. Og etter noen sekunder så kommer jeg inn her i dette vinduet der den kreative prosessen i Adobe Express skjer. Her kan jeg putte inn video, tekst, bilder og ikoner og så videre. Her borte har jeg en del oppsett på forskjellige løsninger. Og her nede på bunnen har jeg på en måte dreieboka mi, altså utviklingen i historien. Aller først så tror jeg at jeg vil velge å putte inn en titel på det første lysbildet mitt. Så da trykker jeg borte på titel, og så går jeg her og trykker på pluss. Som du ser har jeg nå skrevet inn min titel som digital historiefortelling. Nå kan jeg legge på, hvis jeg går opp i venstre hjørne og trykker på den plussen, så kan jeg enten legge til en video eller et bilde som bakgrunn. Og trykker jeg på bilde i dette eksempelet, så kommer det opp masse opphavsrettsklarerte bilder fra Adobe-biblioteket som jeg kan bruke her borte. Det etter hvert ganske begrenset i gratisversjonen, så jeg har også muligheten å trykke her på last opp et eget bilde inn. Akkurat nå skal jeg prøve søkefunksjonen. Jeg ute etter et bilde av en PC i min historie, så jeg trykker på PC. Og her finns det et bilde som jeg synes passer bra til min historie, så da trykker jeg på den. Da bildet satt inn med tekst, og her nede kan jeg klikke for å gjøre om på varigheten i forhold til hvor lenge denne titelsiden vises. Oppe i høyre hjørne kan jeg velge et tema for historien min. Jeg kan endre størrelser fra widescreen til kvadrat, og jeg kan også putte på musikkklipp hvis jeg interessert i det. Jeg skal nå gå inn og legge til mitt første bilde. Jeg går og trykker på pluss her nede til venstre, og får opp en tom side, og her igjen må jeg nå velge hva jeg skal gjøre. I denne sammenheng så skal jeg trykke på bilde, og nå skal jeg velge å laste opp et bilde. Trykker på last opp, blar meg frem til den mappen jeg har bildene mine i, velger det bildet jeg ønsker å sette inn, og trykker på åpne.
Jeg kan nå trykke på plussen her på siden for å legge til tekst eller ikoner. Jeg har også muligheten til å gå opp I høyre hjørne og trykke på denne pennen, for eksempel for å zoome ut eller zoome inn I bildet. Så for eksempel, hvis det som viktig her at jeg trykker på denne power-knappen, så kunne jeg zooma inn. Og jeg kunne da lagt inn et bilde flere ganger for å skape en historie I bildet. Det skal ikke jeg gjøre nå, så nå zoomer jeg meg ut til et ganske stort utsnitt på denne måten, og så sier jeg meg fornøyd med det. Så kommer det utrolig kule og enkle I Adobe Express. Det nemlig å spille inn lyd. La oss nå se hvordan det skjer. Jeg trykker på mikrofonen her nede. Når jeg trykker aller første gangen på mikrofonen, så må jeg trykke på tillatt I forhold til at Adobe Express får lov til å bruke min mikrofon. Så går jeg ned for å trykke en gang til, men nå holder jeg venstre musknapp inne over ikonet mens jeg vil spille inn lydklippet mitt. Og nå kommer min korte lydopptak til dette bildet. En vanlig dag på jobben. Jeg starter min datamaskin. Hvis jeg nå vil høre det jeg leste inn, kan jeg nå trykke borte til venstre på play. En vanlig dag på jobben. Jeg starter min datamaskin. Som du ser nede til høyre, så varte det opptaket I 4 sekunder, og bildet blir nå vist automatisk I 4 sekunder, den tiden det tar for meg å snakke inn budskapet. Jeg klar for mitt neste bilde og trykker på pluss, går igjen fram og velger et bilde. Trykker på last opp, går på biblioteket mitt, velger bilde 2 og trykker åpne. Her skal jeg også spille inn et lydspor. Jeg trykker, holder mikrofonikonene inne. Jeg trykker på startknappen, men datamaskinen virker ikke. Dette opptaket varte I 4 sekunder. Jeg gjentar prosessen, trykker på pluss, går inn og velger et bilde. Last opp bildet. Jeg kommer til bilde 3 og trykker åpne. Nå jeg klar for å spille inn lydsporet mitt til bilde 3, og jeg trykker her på ikonet. Jeg PC-ekspert, så jeg åpner PC-en for å titte inni. Og her kan jeg også vise eksempler på at man kan legge til tekst, for først og fremst så jo dette her en teksteditor. Så hvis jeg trykker på pluss her nå, trykker på tekst, og skriver inn teksten «Jeg åpner PC-en». Nå kan jeg gå ned med muspila mi oppe på teksten, og så kan jeg flytte den rundt på skjermen. Trykker jeg på teksten, så kan jeg gjøre den mindre eller større. På denne måten med å trykke pluss og minus oppe på ikonene på toppen her. Om du ønsker andre farger på skriften, så kan du gå bort på tema og velge et annet tema med en annen farge, men det veldig lurt å bruke hvit, for det ofte den best lesbare I forhold til det varierte som skjer bak I bilder og videoer som du kan sette inn. Jeg går ned til venstre og trykker på pluss igjen, og gjentar prosessen for fjerde gang med å sette inn mitt bilde nummer 4. Og trykker åpne, og jeg klar for å spille inn lydkuttet til bilde 4. Jeg holder igjen inne mikrofonikonet. Nå har jeg tatt fra hverandre hele datamaskinen, og jeg kan ikke skjønne hva som galt. Dette lydsporet ble på 5 sekunder, og jeg gjør meg klar for den store finalen. Trykker pluss igjen, og velger bildet, og velger den muligheten for å laste opp bildet og tar inn bilde 5. Jeg trykker åpne og gjør meg klar for å spille inn det siste lydsporet mitt I denne digitale historiefortellingen. Holder inne over mikrofon. Å nei, jeg hadde glemt å sette I kontakten! Og til slutt skal jeg også vise hvordan du setter inn ikoner, så hvis jeg går på siste bilde her nå og trykker på plussen, så velger jeg ikon. Og da kan jeg gå fram her, og så kan jeg søke meg fram til for eksempel et skrik. Ja, der får vi en ikon av Edvard Munch sitt skrik, så jeg tar dette ikonet, trykker på det, og får det inn på skjermen. Etter mine bilder I dreieboka, så det lagt inn automatisk forslag om å lage takk og kredit for hvem som har laget filmen, og så videre. Hvis jeg ikke vil ha med disse, så kan jeg bare trykke på disse tre prikkene og skjul. Og det vil si at jeg på en måte tar de vekk, og de vil også med denne.
Nå jeg ferdig med min film, da kan jeg få en forhåndsvisning her oppe på toppen og trykke på forhåndsvisning. En vanlig dag på jobben. Jeg starter min datamaskin. Jeg trykker på startknappen, men datamaskinen virker ikke. Jeg PC-ekspert, så jeg åpner PC-en for å titte inni. Tatt fra hverandre hele datamaskinen, og jeg kan ikke skjønne hva som galt. Å nei, jeg hadde glemt å sette i kontakten. Du nå klar for å dele videoen din med andre. Først vil jeg også vise at underveis så kunne du trykke her på pluss, og så kunne du invitert medelever, kollegaer med til å lage dette innholdet ved å skrive ned postadressen deres. En måte å gjøre det på nå å trykke på last ned, og da trykker du OK, og etter hvert nå så ser du ned til venstre at den lastes ned, og den videoen den finner du nå under nedlastinger, og den blir hetende det samme som du kalte prosjektet. Denne videoen kan leveres i Canvas hvis du student hos meg på Høgskolen i Østfold. Et annet alternativ det å trykke på del, og så velger du enten å lagre ned til Google Disk, eller så publiserer du den. Og da må du gi den en titel, og så trykker du her for å opprette en kobling. Og da kan du trykke her på copy for å kopiere den, og for eksempel levere den inn i Canvas. Vær klar over, hvis du velger dette alternativet, så blir det liggende en digital kopi i serveren til Adobe. Så hvis du ikke ønsker å ha noen digitale spor som ligger etter deg etterpå, så kan det være lurt å bruke det første alternativet, nemlig dette med å laste ned. Jeg håper dette har vært en fin innføring til deg i hvordan du bruker Adobe Express til å lage digitale historiefortellinger, legge lyd oppe på bilder på en enkel måte. Jeg tror dette en fin måte for elever å uttrykke seg i flere teksttyper enn bare tekst.